Regjeringen arbeider løpende med samarbeidspartiene for å styrke klimaforliket. Norges nasjonale utslipp skal reduseres frem mot 2030, og vårt langsiktige mål er at Norge skal bli et lavutslippssamfunn i 2050. Klimaforliket legger til grunn at klimapolitikken skal innrettes på en måte som gir størst mulig utslippsreduksjon for innsatsen, og som gir utslippsreduksjoner både i Norge og i utlandet. Det er derfor sektorovergripende økonomiske virkemidler som kvotesystem og CO2-avgiften er hovedvirkemidlene i norsk klimapolitikk. Det fører til desentraliserte, kostnadseffektive og informerte tiltak der forurenser betaler. Samtidig er det ikke noe tvil om at det i visse tilfeller er fornuftig å benytte andre virkemidler i tillegg til kvoter og avgifter. Som forslagsstiller påpeker, så kan utvikling av ny teknologi i Norge bidra til raskere omstilling til bruk av mer klimavennlige teknologier i verden. Utvikling av ren produksjonsteknologi vil muliggjøre utslippsreduksjoner i Norge og globalt. Dette kan skape konkurransefortrinn og muliggjøre vekst i industrien, som kan bidra til norsk konkurransekraft samtidig som vi reduserer utslippene. Derfor er lavutslippsutvikling i industrien et av regjeringens hovedsatsingsområder i klimapolitikken, og derfor styrker vi virkemiddelapparatet for å utløse denne typen prosjekter. Investering i ny teknologi er ofte forbundet med stor risiko. Det er krevende å være den bedriften som går foran og tester ut en ny teknologi. Forskningsrådet, Innovasjon Norge, Enova og Gassnova utgjør det offentlige virkemiddelapparatet for forskning, utvikling og demonstrasjon av lavutslippsteknologier. Det er flere større klimaprosjekter i industrien som har hatt fremskritt det siste året. For eksempel har Hydro med støtte fra Enova vedtatt å bygge fullskala pilotanlegg for miljøvennlig aluminiumsproduksjon på Karmøy. Det er en av de største investeringene i norsk landbasert industri de siste 10 årene. Enova har som sitt spesifikke formål å fremme en miljøvennlig omlegging av energibruk og energiproduksjon og utvikling av energi- og klimateknologi. En styrket nasjonal satsing på klimateknologi gjennom Enova var en sentral del av klimaforliket. Denne regjeringen har derfor styrket ytterligere klimaforliket ved å øke innskuddet i Klima- og energifondet med ytterligere 17,75 milliarder kroner. I tillegg har vi økt bevilgningene til miljøteknologi betydelig, det er satt av mer penger til forskning på miljøvennlig energi, og det er bevilget 690 millioner kroner til satsing på CO2-håndtering i statsbudsjettet for 2016. I tillegg er vi, som vi meddelte i revidert nasjonalbudsjett, i ferd med å utrede hvordan Fornybar AS skal operasjonaliseres. Fornybar AS skal bidra til reduserte klimagassutslipp og inkludere innsats rettet mot ny teknologi i overgangen fra teknologiutvikling til kommersialisering. Virkemiddelapparatet er utformet slik at det skal utløse de beste prosjektene. De ulike ordningene vurderer støtte på prosjektbasis og etter definerte kriterier. Det er viktig at den enkelte sak og prosjekt behandles innenfor det virkemiddelapparatet som er etablert for å sikre gjennomføring av nettopp slike prosjekter. Dette er et viktig prinsipp. Regjeringen griper ikke inn i vurderingen av enkeltprosjekter, og det bør vi heller ikke begynne med. Det regjeringen derimot gjør, er å kontinuerlig vurdere om virkemiddelapparatet er satt sammen på en hensiktsmessig måte. Ambisjonen er at de ulike ordningene til sammen skal være et effektivt verktøy for å nå målene vi har satt oss. I innstillingen er det flertall for å be regjeringen om å sikre realisering av minst ett anlegg for CO2-håndtering. Regjeringen har en ambisjon om å realisere minst ett fullskalaanlegg innen 2020, og presenterte i CCS-strategien et løp for å nå dette målet. Regjeringen arbeider løpende med dette, og arbeidet går så langt etter planen. Når det gjelder tilrådningen fra komiteen om hydrogen som reduksjonsmiddel og bruk av trekull i ferrolegeringsindustrien, vil vi selvsagt følge opp Stortingets føringer videre. Jeg vil påpeke at dette er 2 av mange eksempler på prosjekter som allerede har fått støtte fra ulike deler av virkemiddelapparatet. Teknologien er godt innenfor mandatet til de eksisterende statlige ordningene. TiZir har fått betydelig støtte fra Enova. Elkem har fått støtte fra Forskningsrådet. Dette indikerer at industrien er på rett vei. Det er spennende og fremtidsrettede prosjekter som både kan bidra til reduserte klimagassutslipp og gi konkurransefortrinn for norsk industri. Vi må møte klimautfordringen med en aktiv innovasjonspolitikk, forskningspolitikk, en politikk for utvikling av lavutslippsteknologier. Men vi bør være forsiktige med å plukke ut som politikere hvilke teknologier og prosjekter som skal fremmes. Det er også mange andre selskaper som har spennende teknologier. Alcoa, Glencore, Arba Follum, Elkem Solar er eksempler på selskaper som har fått støtte. Så heller enn å detaljstyre virkemiddelapparatet, så må vi innrette de ulike ordningene slik at de utløser den teknologiske omstillingen som skal ta oss til lavutslippssamfunnet.
Det blir replikkordskifte begrenset til 6 replikker. Første replikant representanten Terje Aasland. Aasland, vær så god. Takk for det, president. Aller først har jeg litt lyst til å gi ros til klima- og miljøministeren for et godt innlegg. Og jeg er helt enig med han. Det handler om at vi klarer å stimulere kompetansen, teknologien i Norge til å utvikle grønn konkurransekraft i industrien. Det er særdeles viktig. Jeg er enig også i at en ikke skal detaljstyre fra Stortingets side. Derfor er de opprinnelige forslagene omskrevet, og det er generelle forslag som nå foreligger, både når det gjelder karbonfangst og lagring, når det gjelder hydrogen og bruk av det som reduksjonsmiddel, likeledes det med trekull i forhold til ferrolegeringsindustrien. Så mitt spørsmål, president, med bakgrunn i den positive inngangen klima- og miljøministeren hadde, er det ikke litt underlig at regjeringspartiene stemmer imot slike positive, generelle anvisninger på teknologier som er mulig å lykkes med i Norge? Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. President, jeg er glad for påpekningen av at vi er enige om mye. Det er derfor vi har en politikk som baserer seg på et klimaforlik. Det er derfor det var bred tilslutning til samspillet med EU om 2030-målene. Og det er derfor vi er veldig enige om behovet for teknologiutvikling, både fordi det kan få ned utslippene i Norge, og fordi en del av det vi gjør her kan ha betydning for globale utslippsreduksjoner når god teknologi tas i bruk flere steder. Og jeg tror ikke man skal se på regjeringspartienes posisjon i denne saken og til disse forslagene som noe annet enn en fortsatt tilslutning til det synet på teknologiutvikling, men som det skal ses som en måteholden tilnærming til å peke på spesielle løsninger og spesielle selskaper og spesielle teknologier når vi har et virkemiddelapparat som er generelt. Nummer 2, vær så god. Ja, president, takk for svaret. Det er mye vi er enige om, og det er mange ting som må gjøres. At vi tolker dagens sak og dagens stemmegivning eventuelt som en sånn fortsatt tilslutning, det er vel kanskje litt å overdrive, president. Og derfor så spør jeg veldig tydelig, fordi årsaken til at forslagene nå blir fremmet er jo fordi at det er usikkerhet hvorvidt en følger opp de punktene tilstrekkelig. Ikke minst i forhold til karbonfangst og lagring, som det er for Stortinget veldig ukjent med om en kommer i havn med et fullskala karbonfangstanlegg i Norge innen 2020. Så kan nå statsråden bekrefte at regjeringen følger det opp, og at den vil for eksempel sikre at det blir et karbonfangstanlegg i Norge innen 2020? Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. Ja, president, jeg kan i hvert fall si at Paris-avtalen gjør det ikke mindre aktuelt og ikke mindre viktig med karbonfangst. Derfor så er vi både i Norge og internasjonalt opptatt av å få fremdrift på dette. Vi har ambisjonen om minst et fullskala demonstrasjonsanlegg innen 2020. Vi utreder nå aktuelle prosjekter i Norge, og vi arbeider med fullskala CO2-håndtering i utlandet. Den strategien for CO2-håndtering som vi la frem i forbindelse med 2015-budsjettet, den legger til grunn at utredninger av prosjekter i Norge skal følge et industrielt prosjektmodningsløp. Nå er vi i gang med mulighetsstudier av aktuelle prosjekter. De er ferdig til sommeren, og vi kommer da til å komme tilbake til hvordan vi tar arbeidet videre i forbindelse med budsjettet for 2017. Det er ingen tvil om at CO2-håndtering er svært viktig for å nå de langsiktige klimamålene. Det må riktig nok sies at de nok i liten grad kommer til å bidra til oppfyllingen av målet for 2020, men viktigere er det at vi frem mot 2030 og 2050 kommer til å trenge CCS. Neste replikant representanten Heikki Eidsvoll Holmås. Holmås, vær så god. President, la meg først bare begynne med å si at jeg vil takke resten av opposisjonen for at vi klarte å bli enige om gode og konstruktive forslag som gir tydelige føringer som jeg er enig med den forrige representanten, altså Aasland, om at det var holdt et godt innlegg, godt saklig nøkternt, og i tillegg ga klar beskjed om at dette kommer til å bli fulgt opp, disse vedtakene fra regjering. En av grunnene til at vi prioriterer dette er jo på grunn av at det tar den netto, regjeringen går rundt og blafler med milliarder hver gang de snakker om Enova, men virkeligheten er jo at netto
ekstra penger som Enova har å bruke, er omtrent 129 millioner kroner årlig, og da er det viktig å husholdere med de pengene. Og da vil jeg gjerne først begynne med å stille et spørsmål om CCS. Fordi fangstsiden, sa jeg også i mitt innlegg, er jeg ikke så bekymret for at vi skal klare å få på plass. Men alle er enige om at det er staten som må ha ansvaret for transport- og lagringssiden. Hvor lang tid anser statsråden det tar fra investeringsbeslutning til vi har transport og lagring på plass? Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. Ja, hadde jeg visst det, så ville jeg kanskje ha drevet med andre ting. Det altså slik at vi har utredninger av prosjekter som gjøres av eksperter, som utredes og som skal følge et prosjektmodningsløp. Det er for tidlig i dag å si eksakt hvordan og hvor raskt arbeidet kan tas videre, men mulighetsstudiene av både fangst-, transport- og lagringsprosjekter kommer altså til å være ferdig til sommeren, og da kommer vi til å ta det videre og anvise en vei videre i forbindelse med budsjettet for 2017. Heikki Holmås til replikk nummer 2. Vær så god. Bra, president. Da vet vi at vi får svar på de spørsmålene i budsjettet for 2017. Det er jeg veldig glad for, og da venter vi i spenning på det. Men da vil jeg ha et oppfølgingsspørsmål til statsråden på hvordan han jobber. Fordi statsråden og tidligere statsråd bestilte jo nettopp oppskrifter fra Miljødirektoratet på hvordan man skulle klare å nå målene for 2020. Vel, de oppskriftene er kommet i 2 ulike rapporter, og der står det anført veldig spesifikt hva det er man må gjøre. Likevel så retter jo statsråden et kritikk nærmest av opposisjonen i sitt innlegg på at vi går inn og følger opp de anbefalingene fra Miljødirektoratet og plukker helt konkret de ulike teknologiene og prosjektene. Men hvis man ikke skal tolke Miljødirektoratet sine anbefalinger nettopp om å velge ulike prosjekter og ulike teknologier, hvordan i all verden jobber da statsråden for å oppnå 2020-målene? Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. Ja, det at Miljødirektoratet har gjort en god jobb med å synliggjøre hva som kan bidra til utslippskutt, det er et veldig viktig grunnlag for mitt arbeid, og det var et viktig grunnlag for min forgjengers arbeid og for regjeringens arbeid. Det betyr jo ikke at vi skal gå inn og detaljstyre og peke ut de individuelle prosjektene som Miljødirektoratet har brukt til å illustrere sine poenger med, men vi styrker altså det virkemiddelapparatet som skal muliggjøre de investeringene og de forsøksprosjektene som skal bidra til nødvendig teknologiutvikling for lavutslippsløsninger. Heikki Eidsvoll Holmås, vær så god. Styrkingen har jo vært på 129 millioner hvis du følger med på de budsjettene som regjeringen selv har lagt frem. 129 millioner netto fra Enova. Og jeg skjønner jo veldig godt, at hvis måten man følger opp Miljødirektoratet sine anbefalinger på, ikke er å følge opp Miljødirektoratet sine anbefalinger, så er det jo heller ikke noe rart at utslippene faktisk går opp. Og nå ligger jo prognosene sånn som de ligger fra Miljødirektoratet, de tyder jo på at utslippene kommer til å fortsette å gå oppover frem mot 2020. Når utslippene økte og tallene fra i fjor kom, så sa jo Vidar Helgesen at vel, dette var en ventet utslippsøkning. Og spørsmålet er, prognosene peker nå frem mot 2020. Regjeringen har ikke lagt frem vesentlig kuttforslag som bidrar til reduserte utslipp frem mot 2020 av de Miljødirektoratet har anbefalt. Hva har statsråden tenkt å gjøre for å sikre at ikke utslippene også neste år går opp? Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. Vi har styrket innsatsen til Enova, som sagt. Vi har nesten tredoblet miljøteknologiordningen i Innovasjon Norge. På 1 år har andelen grønne prosjekter i porteføljen til Innovasjon Norge økt fra 28% til 38%. Det er betydelige skritt fremover. Det er ikke alltid slik at teknologiutvikling gir utslippskuttresultater fra år til annet, men skal vi komme oss til lavutslippssamfunnet, så er det den type tiltak vi trenger, og det er den type tiltak som muliggjør realisering av forslagene Miljødirektoratet peker på. Når det så gjelder utviklingen for utslipp nå,
så har Miljødirektoratet i sine fremskrivninger sagt at det er sannsynlig at utslippene fra olje- og gassektoren kommer til å øke frem mot 2020 før de begynner å gå ned. Det er på grunn av beslutninger tatt før denne regjeringens levetid, men det er beslutninger som disse regjeringspartiene og alle andre regjeringspartier i Norge de siste 20-30 år har vært med på.